Hei sånn, torsdag kveld igjen. Og så vil jeg bare ha sagt, hvis det litt bråk utenfor her, så det fordi det snør og har snøet ganske tett i dag, slik at plogen kjører forbi. De sykker via sykkelvei vi gjør, og skal jo brøytes mer enn som godt er. Men det er jo fint det at de gjør det. Så, Sandre, I dag skal vi altså til vidunderlige, vakre sydvest England, eller West Country, som da betyr Devon I denne sammenheng. Der det fantastisk fint. Så, og vi skal til Quicke, som et gårdsysteri, ganske stort, sånn et norsk målestokk da. Så det ikke det, men det altså et gårdsysteri. Og de har faktisk holdt på siden 1540, samme slekta. De ligger I litt utenfor Exeter, som vel på en måte administrasjonsbyen I Devon. Det ligger litt sånn nordøst I Devon, det kan vi nå se litt på her. Hvis jeg får opp det da, så ser dere Exeter der litt sånn opp mot nordøst. Så har vi kysten ned, altså Plymouth, altså det som fortsetter ut til venstre der, det jo da, kjære ven, nå står du helt stille for meg. Spiller ikke noen rolle. Det her burde jeg vite. Men det noe det. Exeter I byen har aldri vært I Exeter, men jeg har vært I Torquay og I Paignton, og den lille byen som dere ser vest for Paignton der, som heter Totnes, der har jeg et veldig godt minne fra sånn en litt annen type sommerskole, som da Devon School of English, som vi var I 3 uker, jeg og en kamerat, og så var vi jo litt sånn på tur da, for det var ikke mange elever her, det var ikke sånn som I dag med hundrevis eller tusenvis av elever, så vi var 10 eller 12 da. Så dro vi på tur på søndagstur, og blant annet til Totnes, og der I Totnes ligger en pub som heter Sea Trout Inn, og der fikk vi endelig ordentlig øl, og det var belgisk, og det var pilstype, og det var Stella Artois. Så fordi at på pubene I Paignton, der var det jo bare sånn English Ale, det var jo helt håpløst, da var det altså så fantastisk å komme inn på denne puben og få altså et glass med Stella Artois tappa ned. Og sånn har tidene endret seg, og sånn har jeg endret meg, og er det noe liksom sånn det første jeg gjør når jeg kommer til England I dag, til stort sett til London I disse dager da, det jo, ja, ikke det første da, men altså, når jeg går på en pub, så det jo for å få en pint med bitter, altså med ale. Det jeg da synes var litt sånn halvlunka, fritt for kullsyre I det hele tatt, ganske dårlig. Jeg synes det mest fantastiske øl, og det funket godt med ost. Ja, liksom sånn, så det var Totnes, der ligger det også et ysteri som heter Ticklemore, som har 3, I alle fall I Storbritannia, kjente oster. Det Devon Blue, Harbin Blue og Beanley Blue. Den første av kumelk, og den andre av gjetmelk, og den siste av sauemelk, liksom sånn. Men jeg har ikke noe veldig forhold til de, siden de da pasteuriserte. Men vi skal tilbake til Exeter og Newton St. Cyr, som da på en måte landsbyen der Quicke går og ysteri ligger. Det at Quicke eksisterer, det da må vi tilbake til Henrik den 8. og Anne Boleyn, da, som var hans andre kone, etter at han hadde skilt seg fra Katarina, som da var den første. Og Anne Boleyn var da hoffdama til Katarina.
Så Henrik Knotten Schie, han hadde jo en del koner, da. Så vi skal ikke ta hele den historien. Men det som skjedde, det var jo da at det var jo katolsk, det her, og skilsmisse var ikke vel ansett. Så den skilsmissa mellom Henrik den åttende, Henrik den åttende, Henrik den åttende heter det vel på norsk, og Katarina førte jo til brudd mellom kongen og den katolske kirke. Så gifta han seg med Anne Boleyn i 1533, tror jeg det var. Og så var jo damen utro mot kongen, og det fant han jo ut, så hun ble da henretta i 1536, og var det over. Men du kan jo si at konsekvensene av det ekteskapet var jo mye viktigere enn selve ekteskapet, sånn sett, kan du si. Det var jo ille at hun ble halshugd, men det er nå så. Fordi at når bruddet med den katolske kirka skjedde, så oppløste Johan Henrik den 8. også alle klostra som satt på store eiendommer. Det var det. Og der, forstår dere, der begynte Quicks. Kanskje ikke akkurat der, fordi at en kar i Devon som heter Thomas Bidwell, han fikk da en anselig mengde fint land og rundt Newtons and Sires. Og så, ja, hvor kommer på en måte Quicks inn? Det er ikke så veldig mange år seinere, da Richard Quick gifta seg med Elisabeth, som er Thomas Bidwells datter. Og siden har Quickene vært der og drevet gård. Eldste arving overtok gården. Og sånn har det vært. Og i dag er det Mary Quick som regjerer. Grand old lady i engelsk ystetradisjon. Ja, veldig involvert med Academy of Cheese som produsent og patron og sikkert sponsor, vil jeg tro. Grepa kvinner det der da, som driver denne garden. De driver jo ikke bare med ysting, og de har jo ikke drevet med ysting hele tida. De har måttet tilpasse seg disse snart 500 åra. Men det har de jaggu meg greit. Så det var nå det. Som så mange andre, de har jo laga ost, og så kom jo disse verdenskrigene som gjorde stort sånn innhugg, da, kan man si, i osteproduksjon, eller ystinga i Storbritannia. Det holdt på å ta knekken på alt, fordi at man skulle lage en slags mainstream cheddar. En sånn, fordi at det var det folket ville ha. Så da forsvant mange gårdsysteri, da forsvant mange oster, forskjellige oster, altså disse territorials, og en del av de har nå etter hvert kommet tilbake, men det er ikke mer heller. Så ja, kanskje de siste 30-40 åra så har det begynt å hjelpe. I dag er det fantastisk ostemiljø i Storbritannia, spesielt i England, og så kommer Skottland og de andre. Etter også Wales og Nord-Irland, men ikke i samme grad. Så ja, det vi har i dag er jo da en cheddar, ganske nylig introdusert på det norske markedet. Det er vintage. De har jo da cheddar i litt større variasjon enn kanskje mange andre, fordi at de har både 12 måneders, 18 måneders og 24 måneders modning på ostene sine. Og det her er da en 2 år gammel, eller modna, cheddar, da. Av kumelk, naturlig nok, som cheddar skal være. Den er pasteurisert. Jeg vet ikke helt hvorfor de gjør det, men det gjør de nå, så det må de jo få lov til. De har litt varierende med buskap. Altså, de har vel da frisiske. Så har de det som heter Swedish Red, som er vel kanskje noe à la NRF. Og så har de franske biljard. Så de har på en måte en miks
av kyr da. Så det. Den her er cloth bound. Det ser dere kanskje, altså clothen er jo borten, og at det er litt uklart det der da, liksom sånn. Ja, det er ikke så godt å se litt for nærme her tilvis. Skal vi se om vi ser det bedre der. Så kan dere se litt sånn merket etter et, gassen da, som blir gassbinder, da, som, eller hva det heter, som blir lagt rundt. Og det er jo noe britene lærte av amerikanerne, faktisk. Så det så, ja. Så ellers er det ikke så mye å si. Altså, cheddar blir jo laget med cheddaring, altså at, at ost, masse, eller coagel, så det heter, blir kuttet opp, og så blir det stablet i store rektangel oppå hverandre, og så står det der, og så surner det litt der, og så drenerer det litt der, og så tar de disse her, og så gjør det som heter remilling, altså de maler det opp, altså de kverner det rett og slett opp, og så har de det i forma, og så blir det cheddar. Så cheddar er i utgangspunktet en hard ost, som det heter, på vårt ostespråk, altså cremio cheese. Og så blir han da som make da, så det er sånn, og postmake er jo da en wrapped rolled og physically produced process, det heter det kanskje. Ja, så sånn er det, det er bare sånn teknikalitet. Så Quicks er ganske ny på det norske markedet. Så jeg har min ost fra Jacobs. Den er vel importert av Oluf, tenker jeg. Ja, eller det tenker jeg, det vet jeg at den er. Så det er ikke noe å lure på. Men vi kan jo smake litt på den her. Sånn, jeg leste liksom, sant, for å få historie. Det går an å gå inn på Quicks, altså quicks.co.uk. Da får dere hele historien. Ikke bare begynnelsen og sånn som det er i dag, for å se det sånn. Det er jo greit, men jeg leste en eller annen plass, de snakket om såkalt 5 mile flavor. Du spiser osten, og så setter du bilen, og så kjører du 5 miles. Det blir sånn cirka 7,5 kilometer, eller 8 kilometer, et eller annet, og smaken sitter i hele tiden. Så det er liksom sånn, ja. Veldig typisk cheddar-smak på den. Litt jordlig, litt kremete. I og med at den har vært modna i 24 måneder, så har den jo naturlig nok litt sånn noen krystaller i seg. Men de er ikke sånn knasete, de er litt sånn mjuke, for å si det sånn, men de er der. Opplever de bare som litt sånn hardere. Fin ost, veldig mild. Cheddar skal jo på en måte også være litt skarp. Det er ikke en, den kommer litt etter hvert, som den sitter i munnen, men jeg kan godt forstå den der 5 mile flavoren. For den er veldig rund, den har en stor, fin, men mild smak i munnen. Fantastisk godt. Så det er jo på en måte litt sånn forskjellige stiler i cheddaren. Den er på en måte helt jordlige, så det er veldig tradisjonelle, til det litt mer sånn moderne, og der du har litt mer søtmiden og sånn. Den her ligger vel litt i mellom. Så ja, det smaker veldig godt. Det er jo fin da. Bare kose seg med, eller på. Ostesmørbrød, eller mac and cheese, eller hva du vil bruke den til. Britta sitter jo ikke og mauler ostene som jeg gjør nå.
Ei heller har de ostehøvel og tar den på brødskiva. Men de skjer nok sånn sett tynt sånn, og så, eller kjøper en skiva eller hva de gjør, og så legger de inn på en toast, eller en bit brød, toastkluff, og så toaster de til et ostesmørbrød. Smaker helt fantastisk. Du kan drysse litt paprikapulver på toppen, bare for å få litt farge, ikke for noe annet. Det er jo også i matlaging, det er jo der på burger selvsagt hoved på en måte bruken for cheddar er til Brita og sikkert til amerikanere og mange andre også, så kan jeg sitte her og maule litt da for å si det sånn. Ja, morgen. Hva drikker vi til? Cheddar. Jeg har sikkert sagt det før, og jeg kan... Det har jeg ikke sagt før. Kopp te. Og det er rett og slett at jeg har vært på hundekurs, og det var ute i dag. Det var turgåing, og det var øving, og det var i snøføyka. Og det var altså så surt, ikke at det var så spesielt kaldt med sånn 5-6 kuldegrader, men det var altså så surt, og det snødde sånn fin, helt fin snø som legger seg i alle plasser. Så jeg holdt på å fryse spent i helt til godt, så godt kledd som jeg var. Så jeg måtte altså ha en kopp te, bare for å tine opp her når jeg kom hjem igjen rett før vi begynte her. Så, men det som kanskje er... som britterne vil si det, at cheddar, anything apple, er liksom det som, altså det er en sånn kombinasjon i himmelen på en måte. Så er ikke noen sånn stor siderentusiast eller og kjenner heller av den for den saks skyld. Jeg må innrømme at når jeg, eller da jeg studerte de årene jeg studerte, i hvert fall nok krav de, så var det i Manchester, og da hadde jeg altså en dunk, en sånn en gallons dunk med Strongbow sider stående på kjøkkenbenken. Det var fantastisk godt det, altså. Det var det. Det har liksom kommet litt bort fra meg siden det da. Jeg har altså med en flaske kjørbar haring, som tror jeg er ganske ny. Den er alkoholfri. Jeg regner med at den har litt kullsyre i seg, men det vet jeg nå ikke. Handlaget utemmet, ufiltrert. Jeg er ikke sikker at den har det. Kan godt hende den er still. Jeg vil helst ha siden still. Så sider, eple, ellers fungerer veldig flott til cheddar. Så. Og må du ha vin? Kjør du ned. Vin. Ja. Så det er. Ok, det var det. Neste torsdag, om en vik altså, da skal vi lade litt opp til Valentine's, så da blir det langere. Og er i det gode hjørnet, så blir det et klart champagne til, og så skal vi se da hvordan vi gjør det i forhold til en perfekt date, eller hva det måtte være. Så, men langre fransk ost, kommer fra champagne av den området. Det er den som er litt sånn liten sylinder, men sånn grop på toppen. Fontaine heter det på fransk. Da skal vi ha det. Så da snakkes vi om en vike. Neste torsdag, tilbake til sånn rimelig normal tid da. Da skal jeg ikke på hundekurs. Så interesse, ha det så godt!